Gode, gode venner, gode kamerater, gode landsmøte. Arbeiderpartiet, vi er et stort fellesskap, og dette fellesskapet, det gjelder også på nett. Om en av våre blir utsatt for hets eller sjikane, da skal vi si ifra og stille opp for hverandre. Ingen skal hetses til stillhet. Vi skal ta kampen mot netthets slik at alle får like muligheter til å delta i samfunnsdebatten, ytre sine meninger uten å bli utsatt for hets, sjikane eller trakassering. Vi er et parti som jobber for frihet, likhet og rettferdighet. Vi kan ikke akseptere en utvikling der netthets begrenser menneskers ytringsfrihet og stopper dem fra å delta i vårt demokrati. Derfor skal vi i Arbeiderpartiet gå i front, og vi skal lede an for å skape en respektfull, saklig og engasjerende debatt. Vi skal sette høye krav til oss selv, uavhengig av andres oppførsel i sosiale medier. Nettdebatten kan fort bli preget nettopp av hets og sjikane, og når det skjer, skal vi si ifra, og vi skal være en motvekt. Vi må jobbe for at våre flater i sosiale medier skal være en arena der folk møtes for å bli opplyst, for å diskutere utfordringene i samfunnet vårt, og og ha en debatt på en ryddig og respektfull måte. For oss i Arbeiderpartiet er det viktig å ta vare på alle som engasjerer seg. Netthets kan få svært negative følger for dem som blir utsatt for det, og kan i ytterste konsekvens hemme demokratiet vårt. Derfor har partiet gjennomført et arbeid for å styrke forebyggingen av netthets, skape gode rutiner både lokalt og sentralt for hva vi gjør når noen blir utsatt for netthets, og hva vi gjør i ettertid for å følge opp personer som er utsatt. Dette arbeidet har jeg hatt gleden av å lede, og utvalget har vært sammensatt av dyktige folk fra hele landet. Og vi har fått innspill fra engasjerte eksterne deltakere. Fra dette utvalget så gir vi fra oss noen verktøy som vi håper vil være nyttig for partiorganisasjonen. Vi har et kunnskapshefte som dere har fått utdelt på plassene deres. Det skal være ment til å ta i bruk i partiorganisasjonen og gi konkrete tips til hvordan vi kan håndtere situasjonen på nettet, både sentralt, lokalt, på fylket og som enkeltpersoner. Så har vi et kunnskapshefte om netthets. Dette vil bli lagt ut på hjemmesiden til partiet. Så har vi en ordførerkontrakt som ordførerne våre skal få på konferansen til uka. Og så har vi en rekke politiske forslag som nå er oversendt stortingsgruppa og partiorganisasjonen. Til partiets retningslinjer og vedtekter har jeg på vegne av gruppa fremmet noen forslag her på landsmøtet. Så er det denne kampanjen da. En kampanje mot netthets som vi i fellesskap skal gjennomføre nå i kommune- og fylkestingsvalget. Målet med kampanjen er at vi fra Arbeiderpartiet viser tydelig at vi tar avstand til troll og hets på nett. Dette gjør vi ved selv å ta ansvar for å lede an i en respektfull, saklig og engasjerende debatt. Vi har laget en bilderamme som dere ser her på skjermen, som er ment å synliggjøre vårt engasjement. Bildet som dere ser tar form av å være et sånt godkjent stempel. Ved å bruke denne på profilbildene våre på Facebook, så sier vi tydelig fra at vi ønsker nettopp en respektfull, saklig og engasjerende debatt. Og bruker du den og mener det, ja da er du en godkjent nettdebattant. Men gode venner, den er ikke ment til bare å pynte profilbildene våre. Den forplikter oss på vegne av oss selv og på vegne av partiet. Likevel, går ting over streken, da er det lov å si fra, og det er lov å be om hjelp. Og derfor så tester vi ut denne en emneknagg som heter hashtag kom igjen i valgkampen. Om man blir utsatt for noe som er over streken, kan man selv eller andre i partiet bruke denne for å få hjelp av gode kamerater over hele landet. Vi oppfordrer også alle til å sjekke emneknaggen jevnlig
i løpet av valgkampen for å se om det noen som trenger hjelp på nett. Vi veldig glad for at partisekretæren vår, Kjersti, har lyst til å dra i gang denne kampanjen, og har sagt seg villig til å være den første som tar i bruk vårt kule godkjentstempel på sin Facebook-profil. Så nå håper jeg jo at alle her sånn, med en gang, tar oppfordringen, blir en godkjent nettdebattant, og tar i bruk bilderammen, sånn som Kjersti gjør nå. Gode venner, vi går nå inn i valgkamp. Vi skal stille opp for hverandre, og vi skal gå i front for å sikre en ryddig, engasjerende valgkamp, også på nett. Takk.